Velkommen. Vi skal i denne filmen se på noen begreper knyttet til periodiske funksjoner. Vi har her plottet en sinusfunksjon. Vi kan jo legge merke til at denne her krysser x-aksen i 3,14, altså verdien pi, og 6,28, verdien 2 pi. Det er jo verdi vi kjenner igjen fra enhetssirkelen. Og så begynner den da å gjenta seg. Så en periodisk funksjon, den repeterer seg selv om igjen, om igjen, om igjen. Det generelle uttrykket for en slik periodisk funksjon, det kan skrives som a ganget med sinus til k ganget med x pluss phi pluss d. Skal vi se hva de ulike størrelsene her betyr etter hvert. Vi kan jo begynne med denne d-en. Verdien på d her forteller hvor likevektslinja til funksjonen skal ligge. Og med likevektslinja så mener man den linja som funksjonen svinger rundt. Og her ser vi at i dette tilfellet så er det x-aksen, men hvis vi setter inn ulike verdier for det, så kan vi da løfte den likevektslinja opp eller ned. Vi kan også se at hvis vi tar avstanden fra ett punkt til et annet punkt som svinger i samme takt, altså avstand fra ett punkt til et annet som svinger da i samme takt, eller er på samme sted i neste runde, det kalles for en periode. Ofte så er jo det da fra en bølgetopp til neste bølgetopp, eller fra en bølgebunn til en bølgebunn, men generelt så sier vi at en periode er avstand fra ett punkt til det neste som svinger i samme fase. Denne a-en her, det kalles for amplitude. Og amplituden, det er avstanden fra likevektslinja og opp til det høyeste, eller laveste punkt for den saks skyld, i funksjonen. Så hvis vi da måler avstand fra likevektslinja, altså opp til toppen, så har vi da amplituden. De to siste størrelsene her er det enklere å vise dynamisk, og det skal vi gjøre om et lite sekund. Men jeg kan bare nevne at denne k-en, den justerer det som kalles for frekvensen. For vi ser at k-en ganges med x, og jo større denne k-en her, jo høyere verdi har man av x. Og vi vil se at funksjonen vil svinge kjappere og kjappere jo større verdi k har. Denne greske bokstaven her, kalles for phi, den forteller noe om fasen. Ved å justere på den så kan vi få flytte hele funksjonen sidelengs. Mot høyre eller mot venstre. Så dette er grunnbegrepene i en periodisk funksjon. Nå skal jeg ta opp et dynamisk versjon av den samme eksempelet. Her har jeg plottet den generelle funksjonen. A ganget med sinus, så har jeg kalt det k for b. Og phi for c, men bortsett fra det så skal det være det samme. Det jeg kan gjøre nå er å endre disse parametrene her sånn. Og hvis jeg nå endrer det da, som var likevektslinjen, så ser vi at ved å endre det, så flytter jeg da den røde enten nedover eller oppover. Så nå ser vi at likevektslinja ligger på en halv, og vi ser nå at den røde funksjonen den svinger rundt
y lik en halv. På den måten her sånn. Tilsvarende så kan vi gå opp og justere på a. Det var jo amplituden. Og da ser vi at nå øker amplituden. Likevekstlinja er jo x-aksen her. Og nå har jeg økt a til 1,5. Og da ser vi at nå er jo avstanden opp til toppen 1,5. Så kan jeg gjøre den mindre. Her er den en halv. Så det er rett og slett utslaget fra likevekstlinja og opp til toppen. Denne C-en, det var jo den som vi kalte fi, det er fasen. Så ved å endre fasen, så kan jeg da skyve funksjonen sidelengs den ene eller den andre veien. Nå ser vi, nå er faseforskjellen mellom den blå og den røde funksjonen 0. Og så øker vi den ene eller andre veien. Så det er det vi kaller for faseforskyvning. Den siste parameteren vi skal se nå, det er den som justerer frekvensen. Det var den som vi kalte for k, og det er den som ganges med x. Og når vi ser vi øker den, så ser vi at frekvensen økes. Så skal vi øke frekvensen til det dobbelte. Da ser vi nå at den røde funksjonen, den svinger, den har to perioder, når den blå rekker bare en periode. Og nå er K2, så vi øker frekvensen til det dobbelte. Tilsvarende så kan vi jo senke frekvensen til det halve. Da ser vi denne B, eller K om du vil, er nå en halv, og da ser vi at den røde, den rekker bare en halv periode, mens den blå originalfunksjonen, den rekker en hel periode. Da har vi sett litt på de ulike begrepene som er knyttet til periodiske funksjoner.